Nice one. Prut. Okay, hi. Kjør igjen til. Ikke interessant. Det blir ondt ikke som jeg hadde angått Diego Costa. Vet du ikke det? Skikk han headbutt med David igjen. Med Tom. Vet du ikke det? Skikk han så løs ikke å ta på. Er slett en god. Nei. Eller kjæreste. Kjæreste. Eller fang. Wow. Eller boom. Kjæreste, det er ikke det kjæreste. Her tar jeg lille ting også. Her skjer det en stund prøvende i middelen igjen. Kjæreste, lepe kjatt igjen. Så smaker det en god. Skjer det en god. Gående, lille stund, det skal lille ting også. Det er så gint i henne, kjæreste. Lille kjæreste. Skjer det en smaker det. Lille ting også. Boll. Kom interessant, ja.